Hejsan hoppsan, Mikael här och ja, välkommen tillbaka till Minecraft. Det här är Back to Vanilla. Och ja, vi idag som sist så sa att jag skulle mina lite grann. Så I'm just checking if everything's okay on my recordings here and yes, we are good. Så jag sa att vi skulle mina lite grann, så jag har minat oss ner till level 12 här. Oj, litt lag til lag, frame drops. Load opp litt nye stuff. Og vi har fått ja, vi har litt coal og litt redstone og ja, ting vi kan mine. Jeg har bare liksom det eneste jeg har gjort egentlig å bare skjedd rundt her og mine litt coal her. Ellers har jeg ikke skjedd en eller jeg har ikke skjedd noe rundt her, så all is new. It's everything. Så skal vi se om vi finner diamonds her da. Why am I getting so many frame drops? I don't know. Det fungerte helt fint i sted. Jeg prøvde å recorde, jeg prøvde å starte når jeg var opp der, altså på overflaten. I tillegg så har jeg ordnet meg litt mushroom stew forresten. Det fungerte helt fint på overflaten, så I don't know hvorfor jeg får noen frame drops nå. Men vi får leve med det. Jeg har ikke sånne beast computer, så det får gå. Men ja, vi har litt redstone. Litt mer coal. Det var ingen diamond da. Ingen diamonds. Ikke bra, ikke bra. Det betyr vel at vi må bare strip mine litt da. Må vel. Ty til det mest. Det man egentlig bruker tida på Minecraft på, og stripmine. Så bra. Nå, det her er jo da en tirsdag for meg. Wow, jeg kan jo snakke. En onsdag for dere. Så de fleste, eller i hvert fall de fleste, ja, har vel startet på skole nå. Og hvis vi ikke tatt det strek da. Det er ikke jeg. Så jeg har vært på skole, jeg har vært på skolen to dager på rad nå. Men første dagen så møtte vi opp klokka 12, og så var vi ferdig sånn 1:30, tror jeg. Og da var bare informasjon og sånn der. Og i dag så møtte jeg opp ti da. Og så hadde jeg elevsamtale i 10 minutter, kvarter. Så var jeg ferdig. Men egentlig så, jeg var på skolen etter det, fordi jeg ventet på andre. At de skulle ha elevsamtale og sånn, så ja. Mer enn det har jeg egentlig ikke gjort i dag. Jeg har bare gått litt rundt og skjedd på litt shopping-tingsboms og ja, litt forskjellig. Så jeg kan egentlig, det jeg skulle frem til, jeg skulle spørre dere om hvordan har dere hatt det på første skoledag igjen da? Om du har begynt på videregående, om du har begynt på ungdomsskolen, om du har, ja, eller bare begynt vanlig sånn andre året på på videregående, eller på 20. eller 8. eller whatever, 9. ja. På, sorry, på ungdomsskolen. Så, ja, ellers egentlig hadde jeg egentlig ikke, det var eneste jeg hadde planlagt at jeg skulle snakke om. Men det ble skikkelig lenge. Det, ja, vi må egentlig bare prøve å finne oss noen diamonds, så vi har det. For akkurat nå så har vi 0, og det er ikke bra. Vi må jo få litt armor, så vi kan fighte litt mer mobs, så vi må få, ja, få generelt bedre ting, kan man si. Egentlig så begynner jeg å bli allerede, jeg har vært hæs i stemmen egentlig hele dag, så det er ikke bra, men jeg skulle egentlig hatt meg litt vann, tenker jeg egentlig, så det kan at jeg tror jeg tar meg en pause akkurat nå, skal jeg opp og hente meg noe vann, og så, dere merker ingenting, for jeg kutter jo det. Så satser jeg på at jeg husker det. Ellers så blir det veldig awkward for dere å sitte her og ja, se på at jeg ikke er her. Men vi skal mine coalet her først, og så skal vi take a break, kan jeg si. Skal vi se. Coal. Det trenger man hele tiden, men man blir utrolig lei av å mine coal etter coal hele tiden. Så ja, vi sitter 2 sekunder. Sånn, da er vi tilbake med litt vann. Åja, det var godt. Det var godt med litt vann.
Vi skal fortsette å mine litt, skal vi se hvor vi kommer fra. Her kommer vi fra. Så skal vi se. Men forresten, det kan jeg spørre om. Som dere ser nå, så jeg må bare se om jeg sitter midt på. Fordi den gangen her så har jeg zoomet litt inn på meg selv, og at jeg får meg litt mindre rundt. Så jeg håper om dere kan legge en kommentar om dere vil ha det sånn, eller om jeg skal ha det litt større. Så hvis dere vil ha det større, så har jeg det større. Så skal vi bytte til Mushroom Studio her. Mushroom Studio, det er egentlig ganske enkelt å få til, hvis du, i hvert fall hvis du har en biome sånn som jeg har, og bare ja, kommer etterpå. Har vi fått ingen diamonds? Oi, scheisse. That wasn't supposed to happen. Ja, ja. Og så ser jeg, vi må egentlig opp en tur til, fordi vi må ha en mer iron pickaxe. Fordi, eller kanskje jeg har... nei. I haven't any wood. You got wood, bro? You got wood, nah. Det... Men vi skulle, det skulle vi ordne også. Som jeg sa tidligere, at jeg skulle ordne meg en sånn farm. Sånn, oi, sånn, det var feil knappa. Vi skulle ordne oss en matfarm, en kufarm, grisfarm, whatever. Vi skulle ordne oss et litt større hus, egentlig, tenker jeg. Det er egentlig det nesten. Mat er vel egentlig første prioritet. Ikke det? Åh, jeg trodde det var det mest, det var første. Åh, lapis lazuli. Eller, hvordan ser det ut? Hvordan ser det ut? Lapis lazuli. Lapis lazuli. Det er skikkelig bra engelsk, Mikael. Skikkelig bra. Flint trenger egentlig utrolig litt av, men har vi ikke noe med torches? Jo da, massevis har det masse torch. Ok, nå kjenner den her til å ødelegge snart. Ja, det var der. Så vi skal spreng opp igjen, og få oss en pickaxe. Vi hadde ikke noen vanlige kopper igjen, så det ble et... Et krus. Et krus, akkurat en kopp. Glass, det er jo mer gjennomsiktig. I hvert fall det jeg forbinder med glass da, det er jo sånn gjennomsiktig. Her oppe er det. Og så er det krus, det er sånn her, og krus slash kopp er der. Så det er jo et glass, men jeg kaller det... What the fuck, what's happening? Jeg kaller det et, hva heter det? Krus. For jeg liker krus, det høres ut som det er på et krusskip. Ja. Synes jeg vi skal prøve, åh, det er natt, da kan vi søve. Sleepy, sleepy time. Det regner også, ja. Ja, ja. Hvorfor kan ikke jeg høre regnet? Ja, ja. Det er ikke så mye å si for meg. Oi, det var ikke der sånn. For I don't care. Jeg liker ikke regnlyden vel. Gjerne legge en kommentar om hvorfor jeg ikke kan høre regnet. For jeg har jo på weather. I don't know. Det var rart. Nå har jeg enda ikke funnet diamonds, det er ikke bra, altså. Det er en spider. Det jeg skulle ha hatt egentlig en skeletten da. For det er en zombie. Du kan dø da. Jeg skulle ha noen skeletten, jeg skulle ha fått... Det er en skeletten. Fått noe, hva heter det? Kan ikke du bare spreng. Skeletten, så vi får noen bone meal. Au. Stop it. No. Come on, die. Nei, what? Ok, der er skeletten til. Da kan vi gå han. Ta, jeg skal se. Oi. Vi må ha noen bone meal, så vi kan få til litt bedre... Hva heter det? Farm. Eller på i cirka sånn 9 minutter, cirka. Dere vet vel akkurat... Oh my god, you can't stop it.
Stop that. Fuck. Oh my god, jeg hater skeletons. De er så stygg. Fuck off. Fuck. Du er bare... Oh my god, jeg må spise. Du kan ikke skyte meg herfra, det går ikke an. Jeg må ha litt mer hjerter. Kom hit da. Kom. Kom. Hit. Jeg tror egentlig han bare er helt i ro der. Stop it. Wow, han treffer meg uansett jo, bro. This is so fucking hard. De er så OP. No bones. Holy shit, that's deep. Det er djupt. Ok, YOLO. Der, ja. Cheater, dren. Come on! Svømmer så utrolig tregt. Da fikk vi litt bone meal. Det var ikke nok, egentlig. Så... For vi trenger... Oi, hopp da. Vi trenger litt mer enn bare to. Tror jeg var... Jo, det var to vi fikk. Skal vi se, vi skal prøve å gå ned... Åh, det er mye å miste. Sånn. Jeg hater at jeg sitter sånn fremoverlent. Det, for det første så ser det ikke fint ut på kamera, og for det andre så får jeg vondt i ryggen av det. Så er ingen skeletsen der. Vi skulle ha fanget diamond til enchantment table også. Det skulle vi ha. Shit. I forgot. For vi begynner å bli level 13 nå, så... Vi skulle ha fått det enchanted. Men da må vi ha mer reeds, da. Skulle jeg gjøre ingenting ned her. Alt for lyst, så jeg har satt opp torches overalt. For jeg begynner å få hikke, da. Ja, vi kan prøve å gå ned en siste gang og gå litt lenger i minen min. Så skal vi se om jeg får... skal vi se hvor jeg kom den her? Få inn noen diamonds. For vi trenger det. Skal vi se. Har det en weed? Nei, weed? What the fuck? Smoke weed every day. De her er vel ferdige, kan jeg? Ja, sånn. Der, og der. Så er det en... Den er ikke ferdig, nei. Vi skal bruke... Nå er den ferdig. Tror jeg. Kanskje ikke. Men der var den. Ok. I see. Men jeg har egentlig lyst til å ordne meg en farm at med huset mitt. Kanskje vi skal... vi kan gjøre det neste episode egentlig, hvis jeg husker. Fordi nå skal vi gå ned og lete litt mer etter diamonds, så ender vi episoden. Vi må se hvordan vi gikk her. Vi skal gå andre veien da, prøv denne veien. Finn noen diamonds til denne veien kanskje. Satser på det. Men gold. Gold, det trenger man til golden apples og sånn der, så... Ja, det trenger vi. Skal vi se da. Vi er fortsatt på level... Ja, vi er på level 12. Det er ingen... Jeg kan ikke... Iron. Jo, vi trenger iron nå som vi ikke har funnet diamonds, så jeg får ikke plukke opp den. Så... Sånn, skal vi se om det er en opp. En er opp, eh? Vi skal gå... That's a death fall.
Vi skal gå nå om, skal vi se, skal vi si, ja, hvor mange skal vi si? Skal vi, noen par, blokket det. Ikke så veldig mange, egentlig. Vi skal... Det er kanskje neste år vi finner. Nå er hva det er. Det er coal, eller hva noe inn det er. Så... Sa jeg to ganger. Jeg sa to ganger hva noe inn det er. Jeg er så god til å gjenta meg selv. Det er ikke bra. Så... Oi. Egentlig så... Ja, ok, vi kan bare si... Begynne outroet her nå, fordi... jeg håper du har likt din video her, så sier jeg tusen takk for at du har sett på, så tar vi og snakkes i en annen video. Nå, det blir vel kanskje, I don't know om det blir COD eller om det en tema-video, det er opp til dere. Men ikke glem å legge en kommentar om dere vil ha et stort webkamera, eller om dere vil ha det sånn som det her nå. Så, ja, så ser jeg i kommentarfeltet om hva dere vil ha, så gjør jeg det til neste gang. Håper du gjerne sjekker ut de to videoene som kommer etterpå her nå, så snakkes vi, Mikael sa. Ha det bra!